Mitt navn er Ole Martin Orst. Jeg la opp etter 2012-sesongen I Tromsø. Ja, det har jeg drevet med litt forskjellig. Jeg begynte umiddelbart I en stilling som ekspertkommentator I TV2 etter jeg la opp. Jeg har vært der siden, og så begynte jeg med å være treningsinstruktør, og så har jeg jobbet på markedssiden I Vipers, så har jeg vært med å starte et eget sport- og eventselskap som heter Sport & Moro. Og så begynte jeg I Unisport I 2015, som driver med salg av idrettsanlegg. Og så jeg akkurat nå I PST Sportsanlegg, som innenfor samme bransje, men et eget selskap da, sammen med noen kamerater. Av og til, når det virkelig, når forholdene ligger til rette for det, når det fine rammer, det mye folk. Men som du sier, så har jeg egentlig fått dekket litt det her behovet med at man får følge det litt fra utsida. Samtidig så får man ha tett kontakt med klubber, med spillere, med trenere, med publikum ikke minst. Og så det litt sånn, jeg var 38,5 da jeg ga meg, så jeg hadde ganske mange år med toppfotball, og da ble jeg ganske mett, skal jeg være helt ærlig. Så nok var nok for min del. Paradoxet vel kanskje at man var lei av å reise, men det vel kanskje det man savner mest, det å være på tur med guttene, den her, og spille kort, stikke på kafé, all den her praten, den her ordentlige, tette kontakten en får. Jeg også pleide å si det, at man savner å dusje med 25 stykker, for det da man blir kjent. Jeg mener alle I en bedrift burde dusje med hverandre, for der er du bokstavelig talt naken, og har du dusjet sammen, så kan du pina deg snakke om andre alvorlige ting å diskutere. Så ja, litt flåsende sagt, men det ligger noe I det. Jeg elsker å konkurrere, så jeg har hele tiden funnet ting som jeg kan konkurrere I. Fikk også dekt liksom mye av det behovet av å trene med å være instruktør på et treningssenter som jeg var I 3 år. Det var litt på samme vise. Ellers så spiller jeg mye tennis. Noen kompiser som spiller sammen, og der går det hardt for seg. Og man nok mer deppa der etter et tap enn man var I fotballen. Så den konkurranseaspekten kommer nok aldri til å slippe taket, men nå det plutselig ikke så farlig lenger å tape. Tennis definitivt der man får mulighet, og trening generelt. Prøve å trene 5-6, ja, om så 7 ganger I uka for å... Ja, det har man liksom gjort hele livet. Det unaturlig å slutte med det. Og så det naturligvis å fiske på sommeren her på Sørlandet. Det ute I båten definitivt en hobby, det halvåret der. Nei, nå føler jeg at jeg har funnet det som virkelig brenner for. Det å skape aktivitet for barn og unge, det med å selge idrettsanlegg, være en del av idretten på en selvfølgelig helt annen måte enn det man har vært tidligere, men samtidig en del av det. Og så ser jeg for meg at jeg vil være, om ikke nødvendigvis I TV2 I all fremtid, men også en rolle innenfor der at man kan ha en fot innenfor, om det være seg innenfor en klubb, eller bare å være innenfor fotballen på et eller annet vis. Nå har jeg blitt angrepstrener for start gutte 16 nå, sammen med laget til Erik Mykland, så får man litt der også. Så jeg føler det viktig å ha en fot innenfor fotballen.